top of the morning to you, laddies. Mitt navn er ikke Jacksepticeye, men det er han Dulle, og velkommen tilbake til en ny draft-video. Jeg preiker litt på irsk innledningsvis, og det er fordi vi har masse gode spillere fra Irland som har fått seg et Team of the Season-kort. Hvorfor saker vi da Wilfred Saha? Han er best av de. Nei, det er jokes, men uansett, vi skal kjøre på med footdraft i dag, Team of the Season Edition. Kan kun velge de om de popper opp, og det er to lag ute, så det er potensial for å få veldig mange. Neste episode røker vi på et tap, så vi har fem episoder, vi har tre wins, og rekorden vår står på 16-0-2. Det er forholdsvis greit, vil jeg si. Skjebnen fra forrige episode, jeg må gi til Lucas Leiva, selv om at det ble exit i semifinalen. Toppskorerliste er solid, Crespo her i Røvers fremdeles, så har vi da Ronaldo Messi som leder han på normalkortenes side. Men det er veldig moro å se at dere liker denne draft-serien så langt. Dere har lyst til å se mange flere episoder. Det kommer, men det må være litt tilrettelagt nye spesialkort og lignende. En liten side note også. Jeg vil bare gi dere en liten heads up på merchen min. Altså, det er lenge siden jeg har sagt sånn til dere. Yo Tengo merch, for det har jeg. Og dette er min nye favoritt. Altså, nye. Jeg har hatt den som favoritt lenge, men det er i hvert fall en klasse hoodie. Ikke bare det, vi har også den capsen her. Begge finner du hvis du går inn på Splayshop. Linken er i beskrivelsen. Sjekk det ut og se om du får sansen for noen av produktene, for jeg går med det regelmessig. Det er veldig behagelige produkter. Nok av den slags. Jeg ville bare gi dere en liten reminder på at det eksisterer, og at det er muligheter for dere å koppe noe. Vi hopper inn i draften. Team of the Season, let's go. Kapteinsvalget. Ingen blå, men vi starter med en overmarsj ut på kanten. Spissplassen, kom igjen da, en Saha, baby. Åh, nei, kan jo ikke si nei til R9. Kan vi fullføre denne rekka med icons da? Nei, det kan vi ikke, men vi får en Messi. Han er ikke Team of the Season så langt. Vi må vel kjøre Messi. S-O-M. Kan det lykkes? Nei, men vi får jo en Neymar. Dette kan bli et steika bra draft, altså. SMs. Der har vi plenty av spillere. Men vi får i stedet for Stevie G. Oi, oi, oi. Og siste SM-plass. En De Jong. Å, nei, Bentancur. Ok, jeg tar det. Da trenger jeg en høyrebekk som kan linke til enten han eller Messi. Ingen av de her gjør den jobben, egentlig. Så en Kyle Walker tenker jeg er mest logisk. Ja, det sølle her er jo bare ræl. Neste midstopper. Timothy Season, da. Ok, en PP. Det er litt venstreback. Vi har to Team of the Season så langt. Det får vi ikke mer av. Tejes må det vel bli da. Får en deilig link til gode gamle Kepler, så det er like. Og så fortsetter vi. Skal vi se, keeperplass. Hadde vært ideelt med et icon her, men da kjører vi på med Ederson faktisk. Ok, skal ikke juge. Det var en veldig bra start. Dippa litt av deretter, men fremdeles fullt brukelig. Vi må få noen links til Bentancur. En shapeshifter Ronaldo hadde vært ideelt, men vi får ingenting her. Og av den grunn så tar vi bare høy street i Hazard. Neste spill her. Skal vi se. Vi har en Bernardo Silva da. Linker sterkt til vår gode mann. Ja, det blir det. Neste spiller må få ut Bentancur, eller begynne å linke på en eller annen måte. Og det klarer vi ikke helt her. Vi har en Higuain liksom, men skal ikke bruke han. Alexandro. Vi tar en Sergio Ramos imens. Og så fortsetter vi. Og så hvorfor kan ikke jeg bare få han her i blå? Åh, det er irriterende. Hva tar vi da? Oblak kanskje? Nei, det blir vanskelig å si nei. Ronaldo! Ok, nå har vi et stjernegalleri her. Men vi trenger flere Team of the Season-spillere. Det her er ikke godt nok. Men Fernandinho er clutch. Ved hjelp av han så kan vi dunke inn. Åh, mye mer kjemi. Vakre saker. Må fremdeles få gjort noe bak her. Få inn en Van Dijk eller noe. Det akter jeg å gjøre umiddelbart. Oi, det gjør jeg faktisk. Oi, der ble jeg litt sjokkert, men deilig. Vi får den. Da har vi full kjemi i hvert fall. De her gjør jo ingenting, så ett fett. Uff, 1-2, ja. Nice. Det her kan bli bra. Gi meg Team of the Year, Alisson, da. Neida, oi da. Team Krol får faktisk full kjemi til Van Dijk, så vi tar han. Altså, jeg kan ikke garantere noe enda, men det kan fort hende at Krol sniker seg inn i startoppstillingen. Altså, brutalt ærlig. Jeg synes ikke det draftet her er så gærent, men vi har kun én Team of the Season i startoppstillingen, og det synes jeg er for dårlig. Så vi kjører på samme måte som vi gjorde i footbirthday-videoen. Et draft til for å få tak i enda flere blå. Nok en draft, nok en fiasko uten noe særlig Team of the Season, så vi har én liksom Grimaldo. Det er et bedre draft, men det er ikke godt nok. Det er bedre, men det er fremdeles ikke noen angrepsspillere, og det er de vi vil ha. Dette blir bare verre og verre, folkens. Det blir bare verre! Åh, det kommer til å klikke for meg. Altså, vi får tre Team of the Seasons i det draftet her. Det er det nærmeste vi har vært på kjempelenge. Men det er bare defensive, og de kommer ikke til å skape noen action fremover. Så, nei, vi tar faktisk enda et.
det for dårlig igjen. Nå har jeg snart brukt 100k på bare Futurecraft. Nå, folkens, it's about to go down! Ok, come on. Ja, ok, Messi går rett på benken. Deretter har vi... Wow, gode selections, Zidane! Jeg trenger Timothée Seasons, EA. Trenger Timothée Seasons. Vil presisere det plente ganger, men ikonet tar vi nå. Og så får vi... Nei, nesten samme selection. Ok, han her, kanskje? Neida, Muniain, Iris. Neida, vi kjører Muniain, gjør sånn her, og så tar vi og flytter Zidane inn i midten. Boom! That's science for you. Og spissplassen, hvem skal kapre den? Ja, R9, stemmer det, stemmer. Ok, da trenger vi Busquets for å linke opp Muniain. Åh, nei! Og så får vi en annen igjen. Ai, ai, ai. Men ok, we're still going. Her har vi Schulz, blant annet. Vi har Robertson. Ok, det er bingo her. CDM nummer to. Ok, David Luiz, I'll take you. Kan vi få en høyrebekken som er Team of the Season nå, da? Nei, det kan vi ikke. Selvfølgelig, vi har bare fått ned alle andre drafts, da. Team of the Season midtstopper. Det hadde vært deilig. Hvorfor er ikke du Team of the Season, Godin, hæ? Meste midtstopper. Og Baresi, hello. Og keeperplassen, Leno Team of the Season. Eller Gilachi, ok. Nå kan vi bare fortsette. Ja! Den draften her spiller vi. Keep it going. Åh, Leno, den er ikke dum. Men vi har stakkars Gilachi der, og han må få lov til å spille. Så en Mbappé-risk. Ok. Hagi, greit. Mer Team of the Season, da. Nå kan vi få en Saha, please. Grimaldo, halla på deg. En Busquets nå, det hadde gjort så mye. Siste forsøk på Busquets, kom an. Åh, Lucas Leiva, åh, det kan funke det også. Men da må vi få noe mer Serie A her. Noe mer Serie A da, ikke Chiesa. Ok, midtstopper. Der kom selvspilleren på et veldig dårlig tidspunkt. Vi har en Kolarov da. Og siste, kan vi få Eleno nå? Nei, det kan vi ikke, men vi kan få en Palmer. Ok. Altså, desidert den draften vi har fått flest Team of the Seasons på. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. 6 Team of the Seasons-spillere. Og vi skal spille det her. Så her har vi troppen. Toppspillere, bare ikoner. 1-1 i lagnivå. Det er ok. Men det er ikke laget. Jeg synes det er bra. Og mye roteringer fra starten. For slik ser laget ut først. Men det er mye som skal skje. Vi tar Megin. Han skal ned på venstrebekken. Åper det ikke spille. Det er bare Felipe Andersson som har en posisjonsendring. Grimaldo kommer inn der. Veldig pent, og ja, en god spiller. Slik kunne jeg spilt, men fortsetter med å bytte ut Whiteman med vår godeste, Lucas Leiva, som var forrige episode sjef, og slik skal vi spille med en Super 70 overs, og det blir mest sannsynligvis Mbappe eller Elita Messi. Planen er klar, så nå hopper vi inn i matchene og går hele veien til topps. Første runde, og vi har ikke ett Team of the Season-kort. Det er jo hyggelig. Ha det Enga-logo med Rage Quit please opp lagnavn. Ah, hell no! Du skal blø, bro. Her kommer Ribéry. Hæ? Ja, da får vi gå inn i en ny match, da. Oi, shit, her var laget. Oi, det var mye rart. Jeg ser for meg en easy sweep. Team of the season, Gulachi. Ja, men I ain't no quitter. Mama raised no quitter, you know. Og perfect done. Så gir vi den videre. Bra det. Hallo, frispark, noe. Ok, vi har fremdeles ballen. Det går fint. Det der er så bra spill. Altså, den løkkefinta til Zidane der, den går rundt spilleren til og med det. Litt kudos til Filip Andersson og bra satt. Zidane igjen. Ja, det er bra det her. Jeg liker det! Jeg liker det! Åh! Que golazo de fenomeno! Se, hvis jeg gjør sånn, så er jeg samme svei som R9, ikke sant? Vi ligner. Zidane, ok, vi må bare få en til. The nail in the coffin, som fagfolk liker å kalle det. Åh, det er bra. Vi fortsetter. Og så gjør vi sånn her. Zidane, du har vært så god i dag! Oi, den der går den. Reprise! Åh, straffe! Ok, da gjør vi bare sånn her. Limer den opp i krøsset. Kjør da, Felipe. Det kan bli enda en. La oss putte the nail in the coffin. Og så gjør vi sånn. Og så er det goal. Ja, deilig det. The hat-trick hero. Se på det her. Legendariske scener. Eller gutta da. Plukk opp den ballen, bro. Kvartfinalen har et kvartfinalelag verdig. Jesus, det er mye bra her. Men moralen min er høy. Selvtilliten enda høyere. Vamos. Ok, Zidane. Og muy bien. Det er godt løs opp. Whiteman er fremdeles på banen. Kan han få en assist til R9, for eksempel? Boom! Det kan han! Deilig! Men her belønner vi assist med at han skal ut. Stakkars gutt, han vet ikke hva som er i ferd med å skje. Goodbye, my friend. Goodbye. Se på Sokratis! Han er kjempevåken. Gjør ikke noe feil i dag. Åh! Bye, Felicia! Innover der. Ja,
Ja, jeg liker det jeg ser. Å, jeg liker det. Jeg liker det veldig godt. Boom i det nærmeste. This boy right here. Fyr og flamme. The tank, Sokrates. Ja, ja, bra. Det løser opp veggspillet. Pent, pent. Trer igjennom. Snakkes. Skal du ut med keeper eller? Nei, greit. Boom. Gilachi. Vamos. Vamos. Snakkes, bro! Vi fortsetter, vi. Nei, det gjør vi ikke. Oi, oi, oi. Hjem. Gutta kødder, da. Lucas Leivito. Akkurat det jeg prøvde på. Luka igjen med pasning. Sånn, ja. Ja. Bra! Hva skal jeg si? Hæ? Det er deilig! Boom, sa det! Han står bare og kikker på, stakkars. Se på... Baresi, hva gjør du? Baresi, det er din feil. Jeg skulle gi en skryt, men nei da. Ok, sånn. Dunker den opp. Pent, pent. Ta med seg Felipe. Felipe, ta med seg inn i banen. Inn til Zinedine! Zinedine! Nå er du ego, Ronaldo. Nå er du ego. Han nekter å la kompisen score. Ja, det er ikke noe å si på det. Det er en assist fra Zidane. Graciøs er den. Another corner, another sjanse. Oi, her har vi David Luiz, som bare brenner ned hele feltet. Ja, se, der tar jeg hverandre i handa. Han har sånn takk for at du drepte alle oss, bro. Jeg scorer så fine mål, og så kommer han og scorer ræren i deg. Ok, greit da. Min forrige var også ræren. Se på han da. Han er gæren jo. Snakkes. Kom ut med keeper da. Skrattata. Brattata. Easy money. Ronaldo skal stjerne den matchballen en gang til han. 6 mål. 6 skorten. Det vil si at han tar igjen Crespo. Crespo er på 11. Nå er Ronaldo på 12. Ai. Han har Joe Gomez. Det kortet har jeg lett etter lenge. Men ja. Nei, vi får prøve å bryte ned da. Astonishing! Bro, jeg er for god! Altså, ja, jeg blir litt i grann tryhard mode med R9, men jeg produserer greiemål! David! Muy bien! Og så kjører vi på, Felipe. Du har ikke vist deg så mye, men nå har jeg trua på deg. Nå har jeg virkelig trua på deg. Så går du litt tilbake igjen. Boom! Det er pent, vet du. Det er veldig pent. Det er dumt. Det er veldig dumt. Nå kommer han her til å score. Hvis ikke, så er han møkkrabba dårlig. Og det er han ikke. Oi da! Marcus Rashford går igjennom. Skal du få enda scoringa? Skal du lage litt spenning i den matchen her? Ja, det skal du! Ok! Jeg er ikke sint. Jeg er bare veldig, veldig skuffet. Nå er jeg glad igjen! Try hard mode ble engaged! Hvordan er det der mulig? Hvis han skårer nå, han skårer nå. Det er så... han hysjer, ja! Ja, ok. Det er krig. Jeg skal hysje deg! Herfra til helvete! Oi, taste my hysje. Det der er pisset på. Det der er så rolig, så calm. Bare dunker den i munnen blanke skallet til Zidane. Det er offside. Nei, det er ikke det! Hysje! Reis han opp! Altså, det er fortjent å gå inn på første, men jeg tar en rebound der, altså. Nei, den der går igjennom, og det er offside. Og choker du? Er du redd? Du er redd! Det er så sykt. Gi meg den hysjen din, da! Ok, straffekonk! Jeg kan ikke ta på det her. For mye stolthet on the line. Nå går den til høyre. Va-ba-ba-ba! Ta den, da! Ok, Lukas, bare legg den i midten, du. Dunk! Iskalt. Og her tror jeg kanskje går til høyre, eller i midten også. Vi går til høyre! Bra det! Fortsetter vi. Sånn. Donkey! Nei, ok. Kom igjen da. Han kan ikke redde den! Nå må jeg sette den. Nei, går inn. Altså, den siste straffa der, hvordan den kan gå så langt til venstre, så langt unna mål, når den er limt opp i krysset med så stort omriss. Nei, det gikk ikke noe mening! Takk for kampen. Hvordan shit rewards får vi i dag da? Oi.
spennende. Ja, første pakke. Hoi. Sesk Fabrega så. Ikke fortsett å break my heart. Jeg fikk en pakke i pakka, så vi har en til etter denne faktisk. Men enn så lenge så går det her kjempedårlig. Siste paketen. Stryk, stryk, stryk. Så det var det, folkens. Nok en draft som ender i tap i semifinalen. Det er bittert, spesielt etter slikt et oppgjør med hysjing her og der. Uansett, så håper jeg dere har likt denne videoen. Det kommer flere drafts når de ulike ligaene slipper sine. For det så er mitt navn, Vardan Dulle. Du har vært en legende, og snakkes med en annen video. Enighet en gang. Peace!